skal jeg fortelle dere noen greier. Dere kommer fanden ikke til å tro det. Det skal ikke være mulig. Hva sier det? Det skal ikke gå an. Men så går det an, visst nok. Jeg tok det rolig en uke. Hadde ikke kroner å bruke. Jeg tok det langt 4-5 dager. Det var i hvert fall cirka 3. Men i går kveld røk jeg te. Nå ligger jeg her og rister. Spis syk og øynene gnistrer. Og angsten klorer langs ryggen. Jeg hører stemmer rundt omkring. Hallo? Jeg fatter ingenting. En kveld på byen. Det var kun en kveld på byen. Still og rolig på byen. Det var kun en kveld på byen. Og jeg drakk ikke så mye. Et par tre bajer i trynet. Ja, kanskje 5, maks 7-8. Og før jeg la meg, drakk jeg vann. Dette skal faen ikke gå an. En kveld på byen. Det var kun en kveld på byen. Hva sier? Still og rolig på byen. Det var kun en kveld på byen. Skjedde. Jeg sovnet nykter på pleddet. Kun en lett bris bak pan. Nå står jeg kroket over do. Jeg må bare si hallo. At det skal ikke være mulig. Det går ikke. Det skjer ikke. Hva i helvete, jeg mener. Det var bare én eneste liten. Driver ingenting. Det var forsiktig, forsiktig. Det er ikke mulig. Hører du, mor? Ingen brennevin, ingenting. Jeg forstår meget lite. En kveld på byen. Var kun en kveld på byen. Still og rolig på byen. Det var kun en kveld på byen. En kveld på byen, ja. Det var kun en kveld på byen. Still og rolig på byen. Det var kun en kveld på byen.